nu får du roa dig ned, altså. Elvesen, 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 Elvesen. Han er veldig glad i småfuglene, altså. Det er fint, altså, på gårdsbruket nå, altså, for arvete bor med, vet du, småbruket her, altså. Men det legger seg skikkelig med gjerne is, altså, så du får en skikkelig is inn her, altså. Da må jeg frem med strykejernet til momi, vet du, og da er... Nå, ja, så du har... Nei, far, det går, altså. Nå får han med hele strykejernet, altså. Kom her, kom her, Thomas inn. Kom her, Thomas inn. Pass deg nå. Kom her, ja. Brenn deg, far, kan vi ikke på strykejernet, altså. Får du roa deg ned, altså? Får du far dem med å roa deg ned? Ja, da stopp. Det da. Ja, og det. Da. Ja, og det er eneste måten, altså. Får et blokk, ja. Det tar slik at 24 timer. Du roa deg ned, altså. Ja, ja. Nei, far dem, altså. Der får han. Nå kommer postmannen, altså. Her har vi han, du. Kjøp han, du. Hallo, Jenny, ja. Ja, ja. Voldsomt går han røyker, du. Det er pakket, ja. Kan vi se her? Sånn, sitt da, Finn, ja. Ja, du hoster, ja. Voldsomt hvor du røyker. Kan vi se her? Sitt da, Finn, nå. Sitt da, Finn. Og den nye høvlebenken, altså. Det er den for meg. Ha en i peistover, altså, så vi får begynne å høvle på den, altså. Den er fin, den gjerne. Den er gjerne fin, altså. Så den. Skal vi se om vi får den inn her, altså. Nei, det er fader vår nå ferdig med hunden, altså. Jeg har glemt hunden, altså. Fina bussen, altså. Her skal vi se. Her skal vi se. Adios, ass. Der, ja. Han er han. Kom. Skal vi se på høvlerbenken, altså. Hallo. Slutt å springe til postbilen, altså. Sånn. Står det fint her i bak. Sånn. Skal vi se på sånn her, skal du få deg et skikkelig bein. Sånn. Takk. Liker du ro? Det er merkelig hvor hunden skal rota til her, altså, utover hele driten, altså. Altså, det er litt artig, altså, det eneste som ekskona mi ikke tok med seg, det var liksom biten her, altså. Men. Nå, altså, sitte her og på driteren, altså, når du hører polakken og Estland frese årene gården, vet du, og passe dyra, og jo, det snøfreseren, du, hører du? Her har vi, se. Lirøypa, årfull, dobbeltvekkasin, lappskove, solsnipa, småskove, rønnsing, gulsnipa, gullerke, jordugler, rødvistrå, blåstrupe, bjørkving, sivarna, dværsbjør, polarfing. Og så her. Ja, får trykke på seg der, altså. Se der, du. Han farer vårt flikk i kveld, altså. Fylt hele skålen av vår herre. Nå! Ja. Himla jula. Nei, fader, var det... Nei, det var vindruden han har fått i snøfresen, altså, polakken. Se her, du. Kom dansende gjennom vinduet, du. Men den har ligget under snøven, den siden i våres, altså. Så nå skal han få gjerne få kosa seg i gjerne badekar, altså. Åh! Men hva som skjer? Hva er alt det røde her, da? Er det... Fader meg, altså. Nå har han fått ripsbærbusken inn i snøfreseren, altså. Merkelig, altså, kan han her, det polakken, kan han det. Bossen! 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 Elvisen! Nei, det er ikke en tur, han. Bossen! Bossen!